it was inni there. Det var varmt inni der, ja. Mm. And it was inni Inni der. der, ja. Var det godt? Ja. Ja. Spise rundt i stedet for på kanten. Ja, tomt. Ja, på kanten var det tomt, vet du. Vi spiser rundt. Der. Ja. Ja. Tomt. Ok. Var det godt? Jeg spiser det. Nei. Nei. Kan du se på meg? Kan jeg se på deg? Ja. Ja, jeg ser på deg. Jeg filmer, vet du. Jeg filmer Christian når han spiser corn on the cob. Når han spiser mais. Og så kan bestefar se, vet du, på filmen etterpå. Hvor flink du er å spise mais. Ja vel. Blir du glad når mamma hadde overraskelse? En mais. En mais, ja. Hmm. Din peisekopp. Kan du bare tøyse den? Kan du se på meg? Kan du se på meg? Ja. Kan jeg se på deg? Ja. Ja? Ok, da skal du se på mamma. Nå snu kameraet, så kan du se mamma. Ja. Heia! Ser du mamma? Ser du mamma på kamera? Hei! Kan vi snu tilbake? Ja? Ok. Kan du se på meg? Ja. Vi spiser sånn rundt og rundt og rundt da. Hva spiser det? Nei, det går jo sånn. Det er jo ingenting å spise det. Oi. Det er ikke noe å spise det. Spiser rundt og så gutt. Der inni. Ser du det? Der er det masse mais. Der må du spise. På litt der. Ja, på midten der. Den ja. Hallo. Ham, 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 ham.